Takk, president. I lang tid så har Ukraina anmodet EFTA-landene, slik som Norge, om å innføre tollfrihet for handel med Ukraina. Flere land, slik som Storbritannia, EU og USA, har for lengst gjort nettopp det. Og det klart at det til stor hjelp for et hardt presset land, og flere partier her på Stortinget, blant annet Høyre, vi har fremmet forslag om at Norge skal imøtekomme Ukrainas etterspørsel. Og fra regjeringen så det kontant, men også uforståelig kommet nei. Og dette et tema som flere statsråder har aksjer i, også utviklingsministeren. Mener ikke utviklingsministeren at tollfrihet vil være et nødvendig støtte for det ukrainske folket? Statsråd Tvinnereim. Ukraina har allerede i dag betydelig tollfrihet på en rekke varer. Dog relativt lite handel med Norge relativt sett, men noe blant annet på korn til fiskefôr og solsikkeolje. Nå det sånn at norsk kornproduksjon utgjør 1% av det totale volumet som Ukraina har av kornproduksjon. Det altså forsvinnende lite, samtidig som Norge også har et veldig lite marked for dette kornet. Jeg mener derfor at det hensiktsmessig at Norge bistår Ukraina på andre måter, framfor la meg kalle det en relativt ubetydelig støtte det ville være å åpne for tollfrihet på korn. Det vi derimot gjør, å sørge for at Ukraina får både transportert ut korn, og de får støtte til såkorn for å ivareta egen produksjon. Ja, takk, president. På det svaret som utviklingsministeren nå gir, så får jeg jo fort bildet i hodet om at først oss selv, og et utsagn om Toten, og så får vi på en måte blåse litt i Norge. Men andre land, som sagt, har altså gitt håndsrekning til Ukraina i form av tollfrihet. Andre land som i en helt annen situasjon enn Norge, de har langt større handel med Ukraina enn det Norge har. Og det grunn, president, å spørre hvilke trekk med Norge det som gjør at vi må stille oss så til de grader utenfor for dette initiativet. Statsråd Tvinnereim. President, jeg uenig med representanten. Det ikke markedstilgang som den store utfordringen for Ukraina. Tvert imot det å holde produksjonen oppe. Derfor mener jeg at det en helt riktig prioritering av Norge å sørge for å bidra til at vi får logistikken i orden for å få transportert korn fra Ukraina til de landene som hardest rammet av økende kornpriser, blant annet Jemen og Sudan. Samtidig som vi nylig har bevilget ytterligere 40 millioner kroner til vårvete, såkorn for vårvete i Ukraina for å holde produksjonen oppe. Signaler vi har mottatt fra ukrainske myndigheter tyder også på at det forståelse der for denne prioriteringen fra norsk side. Skrev. Ja, takk, president. Ja, det mulig at det forståelse fra Ukraina, men andre land har altså gitt tollfrihet. Norge gjør det ikke. Vi kan hjelpe på veldig mange områder. Det også etterspurt tollfrihet eller hjelp til Ukraina, og en rekke land har brukt blant annet tollfrihet, slik at det ikke blir en type kostnad for de som da produserer, og som vi kan ta imot varer fra. Og om ikke dette et spørsmål, president, så understreker det for all tydelighet at Senterpartiet i regjering verner om bøndene, til tross for at dette en veldig liten håndsrekning. Og vi kunne gjort det med stor grad av raushet, på samme måte som en rekke andre land som ikke i Norges situasjon, bidrar med nettopp tollfrihet. Og det blir veldig fristende, president, å si at det blir litt sånn leve Toten og skit i Norge, men da i en større internasjonal sammenheng. Statsråd Tvinnereim. Jeg mener at vi skal ivareta både norske interesser og
ivareta solidaritet overfor Ukraina, og regjeringen gjør begge deler. Det sånn at EU et betydelig avtakermarked for ukrainsk korn. Det norske markedet ville være helt ubetydelig, og sånn sett ville et sånt tollfrihetstiltak være nærmest for symbolpolitikk å regne. Samtidig så det altså sånn at for norsk matvareberedskap så ville det å gi tollfrihet til dette kornet føre til at hele regulatorsystemet som vi har i Norge kunne forvitre, og det ville være svært alvorlig for norsk matvareberedskap.